Hei, dette skal da bli bare en veldig kjapp video, men jeg skal bare informere dere med at jeg har begynt å blogge igjen. Det er da den samme bloggen til hashtag.blogg.no. Håper dere følger med på bloggen min. Jeg skal begynne å ta blogging på alvor nå. Jeg har fikk som plutselig lyst til å blogge igjen. Så ja, bare følg med, og håper dere kommer til å like bloggen min. Vi snakkes. Ha det!